skal vi gjøre en aktstudie. På individuell basis skal hver enkelt av dere gjøre bruk av modellen. Oppgaven består naturligvis ikke i å gjengi modellen korrekt, men for å finne frem til dens psykologiske strukturer. Det er det det handler om. Så for dere så er det bare å gjenskape modellen. Vær så god, ta plass der på krakken. Ja. Ja, ta av badekoppen. Jeg synes de egentlig det. Ja. Nei, men så se og kom i gang da, mann! Ja, kan dere ikke snu dere litt i hvert fall?